Hva som har skjedd her, Martin? Her har det skjedd at jeg har fått nattlig besøk av noen som har forsynt seg til min skinnproduksjon. Slik at jeg har tatt ut den til vinduet, kartongen, og muligens plasserte min varebil. Dette her skjedde mellom 1 og 4 natt. Hvordan har de tatt seg ut? De har først brøttet seg inn i den der på andre siden, og så har de tatt ut kartongen i vinduet som de må åpne innenfra. De har tatt seg inn gjennom portene dine her, Martin? Ja, den er tidsstyrt, så den åpner ikke om natta. Men derimot så kan ikke forhindre at de skruver sånn. Så det som har skjedd er at de har skruvet av motoren, og derefter haft opp grønne. Hvor mye rev har du på farmen din? Og så har vel en 700 tis på, anslagsvis, og en oppimot en 4000 kål.